Hei, jeg heter Steffen, og i dag skal vi snakke om på vei grammatikk, kapittel 2. I kapittel 2 av på vei lærer vi om pronomen og konjunksjoner. Vi skal også ha noen eksempler på slutten. Så, pronomen. I kapittel 1 lærte vi pronomen subjektsform. Jeg, du, han, hun, vi, dere og de. I kapittel 2 skal vi lære pronomen objektsform. Og forskjellen mellom pronomen subjektsform og objektsform er det samme som subjekt og objekt i en setning. Så for eksempel, vi har et verb, å like. Subjektet er den som gjør verbet eller handlingen, så jeg liker. Og objektet er tingen du liker, som jeg liker pizza. Så objektsformene til disse pronomenene er meg, deg, han eller ham, henne, oss, dere og dem. Så vi hadde jeg liker pizza, men vi kan også ha jeg liker deg. Han liker henne. De liker oss. For vi har et subjekt, jeg, og så verb liker, og så et objekt. Så skal vi ta litt om konjunksjoner, eller bindeord. I kapittel 2 blir vi introdusert for og men. Og men brukes for å binde sammen elementer i en setning eller setninger. Og brukes for like setninger og elementer, og men bruker vi når vi har en positiv og en negativ, eller en negativ og en positiv. Så og. Jeg heter Steffen, og jeg kommer fra Norge. Eller, jeg heter Steffen, men jeg kommer ikke fra Norge. Jeg liker kaffe og te. Jeg liker kaffe, men ikke te. For eksempel. En annen vanlig konjunksjon er eller. Men den blir ikke introdusert i kapittel 2, men den er veldig vanlig. Jeg vil ha kaffe eller te. En annen ting som er viktig med konjunksjoner er komma. Skal vi bruke komma eller ikke? Og med og bruker vi ikke komma når vi binder elementer sammen. Med og bruker vi bare komma når vi binder setninger. Med men bruker vi alltid komma. Vi skal se på noen eksempler på slutten. Så kan vi starte med eksempler og pronomen. Her har vi noen enkle setninger, som jeg liker deg. Vi har subjekt, verb, objekt. Hun snakker med ham. Vi har verb, subjekt og et objekt. Så vi kan også ta vi snakker med dere, eller dere snakker med oss. Nå leser hun med ham. I setning nummer 3 er hun og ham fortsatt subjekt og objekt, men subjektet er etter verb fordi vi har en tid i posisjon 1. Og så kan dere identifisere subjekt og objekt i denne setningen.
Kan ta 2 sekunder. Subjekt og objekt i disse setningene er sånn. De lærer dere norsk, så de er subjekt, og dere er objekt. Og vi kan tenke at de neste setningene ikke har et objekt på samme måte. Og noen verb, en ting som er litt viktig her, er at noen verb har forskjellig mening om de har et objekt eller ikke. Så de lærer dere norsk, betyr at de, subjekt, lærer objektet, dere, norsk. Men i setning 2, dere lærer norsk, det betyr at dere, subjektet, lærer norsk. Setning 3 er det samme som setning 2, men vi har nå. Så dere i setning 3 her er subjekt. Her har vi noen setninger med konjunksjoner. Så vi kan se, vi snakker norsk og engelsk. Her har vi ingen komma fordi vi binder sammen 2 elementer i en setning. Og så, jeg kan lese og skrive. Ingen komma. Hvis vi har menn, så de leser, komma, men skriver ikke. Fordi når vi bruker menn, må vi ha komma. Her har vi noen setninger. Og her kan vi se at, vi kan ta setningen først, jeg heter Steffen, og jeg kommer fra Norge. Her har vi komma fordi vi har 2 setninger vi kombinerer sammen. Hun kan lese, men hun forstår ikke alt. Her har vi også komma fordi vi må ha komma med menn. Så du kan se her, element, menn må ha komma, og har ikke. Her har vi setninger, og begge 2 må ha komma. Hvis du har noen spørsmål, eller trenger å øve litt, så kan du finne oppgaver på en nettside. Oppgavene finner du her på vai.lærnorsk.no på Mimes Brønn. Når du går til kapittel 2, kan du finne oppgaver for pronomen objektsform og menn. Du må registrere deg for å gjøre disse oppgavene, men det er helt gratis. Og hvis du ønsker eller trenger mer hjelp, så kan du bestille klasser med meg på lærnorsk.no. Her kan du finne en prøveklasse for 100 kroner. Da har vi 30 minutter til å snakke litt om hva du trenger, hvordan jeg kan hjelpe deg og alt dette. Hvis du har noen spørsmål eller kommentarer, så kan du prøve å skrive i videoen, og så skal jeg se om jeg kan hjelpe deg. Så det er alt for denne videoen, og lykke til med norsk!